bomull. Hva faen? Er det noe rett å si bomull, da? Ja, det må jeg bare herregud, si det. Herregud, og ja. Vannmelon kan jeg få si så mye vilje. Det er godt, det vet du. Ja, Minje, ja. Velkommen til Bakstrand. Går det bra? Ja, velkommen til Dreo Gaming. For alle dere som aldri har hørt deg før, så er vi da tre rysser i sofaen nå som sitter og spoller et spill. En rasist og to som ikke er det. Nei! Tar du som to rasister, du? Og spiller Zelda da, Wind Waker, som dere så i tømningen som man gjør nå da. Ja, det var fin. Ja. Å, takk! Stod episode nummer... Ja, det var ikke noe problem med det. Skal vi innom her og se om det er noe trivelig? Nei, ikke når du har med deg gjester, da. Ja, vi har med Komali. Komali heter hun, ja. Kumbaya, Mali. Når jeg synger, Gud. Når jeg synger. Vær meg der. Når jeg synger, Gud. Når jeg... Ja, nå skal Lars være her. Jeg har ikke satt på med busstur, men Lars, når du begynner på det her. Nei. Det da er det hat, da. Ja, det kommer jeg med og sikk på videregående, og så sang oss fiskebåde lengter etter havet, all versa. Da! Det var stemning på bussen. Nei, nei, jeg sikk på folkehøgskolen gjorde oss. For hun heger fra Stavanger! Ja. Hvis ikke dere holder kjeften, så går jeg av! Så åpnet bussen der, og der, og nei, gjorde jeg. Det var jævla, og fortsatt jo sånn. Ja. Og det var så bra, for da var læreren vår på siden vår. Han var verdens asemeste lærer. Asebeste? Ja, for liksom de satt og sa liksom, kan ikke du si at de skal holde kjeft da? Og da liksom bare sånn, dere, ytringsfrihet er for alle. Så satt de og var med sånn, ja, men han free er jo... Free speech! Ja, men han er homofil og kjempestolt av det. Han skal gifte seg nå i sommer. Ja, ja. Det er sånn, han er altså, alle som vil får komme, men helst ikke alle som vil, for det er noe sånn plass til alle, men... Nei. Dere er invitert i hjertet da. Ja. Han var sånn skikkelig... Nei, jeg vet ikke. Han var bare sånn... Trivelig, ja, jeg fikk du litt sånn, kila litt i... Ikke sånn! Det var sånn jeg mente at han gikk, altså liksom sånn. Det var mer sånn, han var homo, men det var hans greie, og det var bare, han var bare herlig. Hele fyren. Ja, men så bra. For å si gratulere med dagen da. Ja, gratulere. Gratulere, Tom. Jeg håper han skuver dine behov. Fylle dine... Jeg håper han fyller tomrommet mine. Den er tom. Den er tom. Ja, nei da. Jørn Hol har en drøm. Jeg fikk en Snapchat, Jørn. Det er fra... Det er hemmet, kan jeg si hvem det er fra. Det er fra Erna Solberg. Nei, det var fra en Alexander. Ja. Og så har jeg fått... Ah! Husk på det. Hva? Oi, ja. Hva er det som skjer her? Jæven hoppa. Medley. Nå skal vi ta en medley. Queen medley, Stian. Vær så god. She's a killer. Tonight, I'm gonna have myself. A real good time. Ja, ferdig der. Det var en medley. Er ikke en medley sammenslang av to forskjellige låter? Flere. Det går jo opp til 1000. Ja. Men det er ikke noe mer. Utdrag fra en artist. Forskjellige låter. Ja. Så hvis du skal ha en folkemusikk-medley, så er det... Så får bassen bare spille ompa-ompa, eller noe? Tror det, ja. Ja. Er det vanlig med modulasjon i norsk folkemusikk? Det kan jeg si at det var ikke så mye av på gamle dans... Jo da. Men det var... Det er ikke så uvanlig å ha noen annen tonart på bedre enn at du går opp til subdominanten. Nei, ja, det er jo sånn modulasjon av refrenget, liksom, og sånn da. Hva vi har tenkt på... Ja. Altså modulasjon er jo vitt. Det er liksom, du har det jo i alle mulige, du har det jo bumpybjørnene liksom, men der er ganske subtilt, mens du har jo fanget av en storm i nå, og der er det liksom, der kjenner jo noen modulerer liksom. Ja, living on a prayer. Ja. Ba, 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 ba! Ikke sant, du bare, nå, kjemme! Se modulasjon og så. Ja, det er ikke måte på. Åh, hva spennende. Hva sang er det, Stian? Jeg ser stjernene som skinn over Trondheim min. Pam! Over Trondheim i natt. Der inne i vingviske gona. Jeg satt og hørte Åge her en dag. Ja. Ja, liksom, men det er noe med...
Var det du, Jesus, har den sang som heter? Ja. Og den egentlig rimelig kul. Ja. Mm. Ikke den starten med... Og det meste igjen. Hørte den? Jo. Ja. Men den biten ganske kjedelig. Men det litt som kommer etterpå igjen. Det som... Du har tre deler, og du har starten din der. Den ganske kjedelig. Men så kommer en saksofonbit inn her som er bare, åh, dæven! Hvor det tar av! Ja. Ja. Det er litt sånn, det er like med Åge og sambandet, liksom man bruker skrikesaksen. Det er litt kult. Det er jævlig deilig med saksas. Så bra, ja. Den, så det er et jazz-seminar på folkhögskolen. Mm-hmm. Så var en som skulle forklare best mulig, og skulle komme med eksempler, så skulle han liksom finne på en sånn, en folkelig måte å forklare det på, så liksom alle skjønte hvordan typen, hvordan lyden hørtes ut da. Okay. Så var det en som sa musikken i Dødelig våpen. Åja, sånn skrikepornosaks. Sånn det helt stilt, så bare... Slutter blåtonen over alt, ikke sant? Har ikke noe dominant akkord, det er helt tatt bare sånn åpe. For eksempel... Ja. Det er viktig for deg. Hvordan tone er det, Jørn? Hvordan tone er det for deg? Er det en dur? Eller er det en mål, Stian? Hvordan vet du jeg? Hvordan er det sånn ut da? Hvordan tå litt musikkteori nå, Jørn? Ok. Hvordan vet du at det er mål? Nei, det er noe tersen jeg da, hvis den er... Ja, men la det som at det er dum og ikke skjønner hva en ters er da. Ja, den er litt trist. Åja! Ja. Så det er sånn emo-sanger går i mål da. Ja, sikkert. Han måtte være confident. Uff da. Hun er ikke helt klar, Stian. Hun er ikke helt trua, stakker. Confident bird woman. Nå har jeg den på hjørnjern, takk. På hjørnjern. På hjørnjern, ja. Har du den på hjørnjern? Ikke problem. Jeg har mye på hjørnet. Jeg har mye på hjørnet, skal jeg fortelle. Ja. Kom igjen, du. Nei, klar, ikke Stian. Du må... Nei. Sånn, ja. Nesten. Sitter og komponerer egne låter i egne slott, da. Nei, han... Der. Vinster, midta, høger, midta, var det. Ja. Ja. Bo-be-ballon. Du skal nå, da. Skal flyge. Ja, faen, du får det å styre hodet, ja, stemme. Det hadde jeg glemt, da. Nå har jeg et meter offer hvor lenge den kan flyge. Jeg synes det er ekkelt hvordan hun får vinga. For nå har hun hendene liksom, hun skjuler vingene, men det er hendene henne som blir til vinga. Ja, ja, det er litt snart det. Jeg synes det er helt jævlig ekkelt. Jeg liker, Stian, jeg liker. Slutt! Stian, let go! Let go. Det var ikke det jeg sa. Ja, det hadde jo tenkt. Men hvordan, kanskje jeg skal dit, og så skal hun. Ja. Men jeg vet ikke om jeg har noe magic, selv. Du må si fra når jeg skal hjelpe deg, da. Heroes of Might and Magic. I need a hero of Might and Magic. And you got to be strong. Åh, lite magi på hjørnet her, ja. Jeg kunne sagt det fra tidligere, da, men nei. Stian klarer selv, han. Stenet at du ikke sa over frem det til deg. Ja, en fett kjøring. Du er en fugger, Stian. Åh. Fett fugger. Skal jeg gi et lite tips til, for hvis du hopper med noe, så kommer ikke dere frem. Jo da. Hå? Nei, du må snu vinden. Men ikke vinden inn her, sikkert. Bare gjør jo det. Tror jeg. Nå husker jeg ikke. Sånn. Jol! Hæ? Ikke problem. Da! Se det blikket på. Really? Fy faen, det låt, ass. Kørpesløse dritt. Du kan bare seifloske flyg over da, men du trenger ikke å gå inn i høy på, men never mind.
Gud. Jeg tenkte jeg kunne ha kontrollert folk da. Nei, sikkert. Nei. Jeg vet, det var freaky, freaky. Det er liksom noe som jeg ville før, men jeg ville ikke noe lenger. Å kontrollere folk? Nei, men å være inne i høyet på folk da. Ja. Og liksom høre hva folk tenker og sånne ting. Ja. Det er villig ikke. Det er litt creepy, ja. Nei, men det er en ting, men sånn. Hvordan kontrollerer du det? Får du til å slå det av? Hører du konstant hva folk tenker da? Altså liksom, se for deg, liksom, du ligger og vrir og vender ditt for sånn natt da. Du gjør det da for 50 andre, kanskje, som du når til. Jeg tror jeg var litt handlet. Ja. Ja. Bort med deg! Det var stemme. I en gammel snusnepp kall. Sikkert all. Nei, i tann og du, i try, kom, så skal vi kjøssast vi. Kjøssast? Kjøssast. Ja. Jeg tror du skal ta en blane neste gang, Stian. Ja. Da snakkes vi da, folkens. Ha det. Herren.